Så et par eksempel til kraft mot kraft. Så eksempel 2-3 her. Så igjen er det situasjonen da med gutten, storbror og jenta. Og den har oss her. Så det her er jenter og underlaget her er gutten. Så hva er det som virker på jenta? Jo, det er G-krafta. Og så er det U fra gutten da. Fra underlaget. Og hva er da kraft mot kraft til deg? Jo, mot krafta til U er på en måte litt enkel. Eller lett forståelig. Det er krafta på gutten fra jenta. Det er bare det motsatte. Så det var det. Det er akkurat samme eksempel som vi hadde her tidligere med den klossen som ligger på et bord. Og motkrafta til G, det er da G-merken. Den G-merken, den er jordkloden som blir dratt på. Og den tegner du på litt forskjellige måter. Her er det satt en sånn strek som er liksom jordkloden. Og så er det G oppover. Så bare er det forståelig nok, ikke lager noe store virvar over det. Ja, så det var den. Den besvarte seg egentlig sist. Hva med den magneten? Her er magneten. Der hadde vi at den skulle trekke skruen, det her er skruen, oppover. Vel, hva er kreften på skruen? Jo, det er G. Ok, der er motkraften til G. Og så er det da kraften fra magneten oppover. Her ser du at den er større, så denne vil jo bli akselerert oppover. Hva er motkraften til F? Jo, det er kraften på den. For F her, det er jo kraften på skruen fra magneten. F-merker da kraften på magneten fra skruen. Og den er nedover og like stor. F-merker. Så magneten blir da dratt nedover. I tillegg er jo magneten sin egen tyngdekraft. Eller blir dratt på med en egen tyngdekraft. Så det spørsmålet her nede. Blir magneten i eksempelet overfor tyngre å holde når den er i ferd med å løfte en skrue? Og når den ikke løfter noe? Så, og det blir den jo. Hvis vi ser på den. Her er den magneten. La oss si at hva er det som virker på den? Jo, det virker i kraft G. Nå vil jeg kalle GM, det er bare for å skille den fra den andre G-en. G på magneten. Og så ser vi på figuren her at ja, det virker i kraft F-merket. Virker det flere krefter på den? Ja, det virker kraften fra deg. Du held gjennom magneten her oppe. Og den kraften fra deg, da skal vi kalle den K da, den må jo være like stor som tyngdekraften og kraften fra skruen, hvis du skal holde den i ro. Så det er klart at hvis den magneten ikke skal løfte noen skrue, da er det sant. Da trenger du kun, din K trenger kun å være like stor som tyngdekraften på magneten. Men hvis du skal løfte en skrue, så får du den kraften her i tillegg på magneten. Som betyr at din K, kraften fra deg, må være større. Så ja, blir magneten i eksempelet overfor tyngre å holde den når den er i ferd med å løfte en skrue? Ja. Den K-en du må bruke, den må være større. Hvis det er en F-merke. Ja. Så det som står her da, vel, når vi skal tegne motkraft til tyngdekraft, er det egentlig jordas sentrum som er angrepspunktet, som jeg har sagt. Og det er ikke så lett å tegne, men også tegner den ofte et stykke ned i bakken. Ja. Og så har vi jo alltid G på tyngdekraften og G-merket, kanskje med en indeks. Så ja, så det er kraft vi kjenner igjen da, når vi leser en figur. Og en annen ting er, når du skal løse kraftoppgaver, hører figur alltid med til besvarelsen. Tegn alltid figur. Ta den tid det tar å tegne figur. Det er på en eksamen da, så vil en sånn oppgave som det her, det er implisert at du skal tegne en figur. Noen kan stende også tegn figur, og da må du tegne en skikkelig fin figur da. Ikke sånn fin, men en figur som inneholder alt det den skal inneholde og følge reglene. Så den skal altså være skisse, eller skematisk korrekt.
men figur, og grunnen til at vi har med figur jo at det gjør det lettere for deg å tenke, og også lettere for deg å forklare for andre hva du gjør. Da refererer du til figuren i teksten din. Ja, så alltid ta med figur i besvarelsen. Og også når du har kraft, så vær sikker på at du klarer å kommunisere hva vei den kraften gjeng. Enten ved å si det, eller ved at det helt tydelig. Og enhet også, naturligvis. Enhet skal være med overalt. Enhetene. La oss ta det neste eksempel også, eksempel 2.4. Så der har du en rakett. En rakett forbrenner drivstoff, slik at forbrenningsgassene drives ut gjennom dysen i rakettmotoren med stor fart. Hvordan er det mulig at raketten kan akselerere i tomt rom, uten at det er noe å skyve fra mot? Og som det stender her da, rakettmotoren skyver forbrenningsgassene bakover med stor fart. Det er det som skjer her. Så hvis du hører raketten din. Noe sant. Og så skyver du da bakover på disse gassene her. Så raketten, kan du si, han dytter på gassen bakover med kraft F. Da dytter gassen. Altså, inni her så eksploderer det jo da. Du brenner drivstoff og sender da i den her med tenker eksplosjon som foregår i forbrenningen, så sender du gassen bakover. Det vil si at du dytter på den bakover, da dytter den tilbake på det med kraft F-merket. Og den kraften, er det like stor, det er den som dytter det oppover. Og det er ikke noe med at her er luft rundt omkring å gjøre det, sånn som når et fly kan kun flyge med luft. Det er ikke noe med det å gjøre, den bare sender noe ut, og da må det som blir sendt ut dytte tilbake. Så en rakett fungerer også i tomt rom da, i vakuum. Ute i verdensrommet. Mens et fly ikke kan fly nok særlig bra i verdensrommet. Selv om der flyger de jo uansett. Ja, så det er slik er det da at Newtons tredje lov har relevans for å forstå en rakett. Så er det oppgave også å forklare hvordan en kano skyves fremover når vi padler. Også sånne ting som sykkel eller bil. Hvordan er det du ferdighet til å gå fremover. Det kan være litt å tenke på. Ja, godt.